niet zo gek lang rijden, dan kunnen we daar alles eens laten. Coming to shrink.
Joe 66, Bank Luna. John Kennedy, Space Center. Space Center. Og så småraketten. Du har også en rakett av og til, Alf.
høyere temperatur. Vi har nå kommet til Atlanta og i Griffin, hvor Leif Takle bor. Og det da hans kone Kristina som har denne butikken, Creative Corner. Leif Takles øyeklinikk. Hei Leif! Da blir vi også hjulpet ut fra butikken og en av dette tøvningen med maten. De pakker da det hele i plastpose for oss, og det hele er kjempeservice. Det er helt det, Alexander, og det er Anna. Nå er vi kommet til Leif Takle. Leif Takles Ranch. Boys. Bad boys. Bad boys. It's my shirt. You got to smile. You got to smile. I want to have them close up as well. Don't, Alexander. Checking in. Du kan sitte. Ja, ja, det spiller ingen roll. Det bedre å ha hvite leger enn å ha lange. Jeg liker ikke å gå. Hvor det så varmt. Typisk når vi har besøk fra Norge, så det... Jeg finner deg en shorts, Alexander. Skal jeg hjelpe deg? Nå skal vi ut på sightseeing omkring på Leif sin ranch. Thank you.
dammen din også. Den ble brukt til bading før man fikk bassenget oppe ved huset. Og der bak nå, så er en annen dam, gammeldammen. Den brukes vel ikke noe spesielt i dag. Til vanning, ja. Og i begge de skjønne får man noe som ligner på harr. Så i retningen du kom fra. Så lydløs. Den er ikke noen lyder av, se den der kamera. Nei. Det er mye elger her. Mm. Det er mye forskjellige dyr her, vet du. Det er en del. Du har dådyr. There you go. We're going 70 miles an hour and you're standing still. Ja. Hei, Erna. Alexander, why are you up there? Få opp farten da, gutt! Erna, er det ikke fint her? Det kan være. Nydelig.